Hei alle sammen, og velkommen til digital torsdagskonsert med Trondheim Symfoniorkester og Opera. Tusen takk for at dere ser på. I første del av programmet i kveld så skal dere få høre messingseksjonen og slagverkseksjonen i orkestret. Og det vi skal spille for dere, det en 100 år cirka ekspresstur gjennom europeiske renessansen. Det første biten fra den veldig tidlige renessansen, siste halvdel av 1400-tallet. Og et særtrekk i renessansemusikken, det det vi kaller polyfoni. Poly, det betyr fler eller mang, og foni, det handler om lyd, altså flerstemt musikk, i stedet for at det en solist med et akkompagnement, eller at det mange som synger det samme samtidig, for eksempel. Flerstemt. Sånn som for eksempel en kanon. Det det ganske mye av i den første biten. Vi åpner med et stykke som en trompetfanfare av Juan Pons. Han spansk, fra slutten av 1400, og den heter for Jomfrutårnet. Så kommer Leve kongen av Josquin des Prez, fransk, men cirka samme tid. Til slutt enda en kanon av Bartolom Ramos da Pereira fra Spania. Og den titelen på den siste har jeg oversatt litt selv til Hele verden holder konsert. Når vi tenker på orkestermusikk, så det sikkert mange som tenker på messing og slagverk som
mer sånn moderne oppfinnelse. Wagner, Tchaikovsky, Bruckner, Mahler, Sjostakovitsj, med store, kraftige messing- og slagverkparti. Men det gamle instrument, det her, slagverk særlig, det må være noe av det eldste instrumentet som finnes, i tillegg til sang. Og trombone, for eksempel, er jo oppfunnet omtrent samtidig som første fiolininstrumentene i løpet av 1400-tallet. Før symfoniorkestret ble oppfunnet, så ble de her instrumentene brukt i forskjellige sammenhenger, i kirka, utifra rådhustårn og av folk flest på gata og torg. Det neste vi skal spille, det er fire danselåter fra renessansen. De to første er skrevet av Thielmann Susato, nummer tre av Michael Pretorius, og den siste av Pierre Certeau. Både Susato og Pretorius lagde store bøker og ga ut med flerstemt musikk, som kunne spilles i ulike sammenhenger hvor folk treftes med de instrumentene som man hadde tilgjengelig for å spille, dans og ha det moro. Thank you.
Da skal vi avslutte med en av renessansens største navn, Giovanni Gabrieli, og et av hans mest kjente stykker, Sonata Pian e Forte. Den skrev vi i 1597. Her har polyfonien, som vi snakket om, utviklet seg til et veldig avansert nivå. I tillegg så er jo kontrastene i dynamikk og klangfarge en veldig sentral del av dette verket. Stykket er skrevet for å spilles fra to forskjellige galleri på to forskjellige sider i Markuskatedralen i Venezia. Helt til slutt så kjenner vi et stykke av André Philidor, og det heter Libertas. Og det er den romerske frihetsgudinnen, altså. Fordi vi håper at hele verden igjen snart kan puste litt friere.
Thank you.
Ja, det var en av Mozarts strykedivertimentor i D-dur, som vi spilte nettopp for dere, med sine tre satser som Mozart skrev i 16-årsalderen. Et veldig livlig og lett og lyst verk, som vi her i TSO er veldig glad for at vi fikk spille for dere. Nå er det jo en veldig spesiell tid, og alle musikere over hele verden savner å spille for publikum, live publikum, og få kjenne på kontakten med nettopp dere, med mennesker i salen, og få kjenne på kjemien og alt som oppstår i en ekte konsertversjon. Når det er sagt, så er dette et veldig godt plaster på såret for oss, og i det hele tatt få lov til å møtes og spille sammen med god avstand, og kose oss med denne vakre musikken. Vi skal avslutte konserten med et verk av Edvard Elgar, som han skrev i 1892. Det er strykeserenade også, og den ble da framført for første gang med Elgar selv, som dirigerte sitt dameorkester. Og det blir også sagt at dette var Elgars sitt favorittverk helt til han døde. God fornøyelse. Thank you.